Dialekt 30. Hvis vi har en 45 minutters forelesning, og så ser vi den forelesningen i 1,5 hastighet, 1,5 ganger så fort som normalt, da vil den 45 minutter koke ned til en halvtime. Når vi går på YouTube og synes at mine 45 minutter forelesninger litt kjedelige og har lyst til å speede litt opp, så kan vi se på YouTube-videoer med raskere hastighet. Og det ganske artig. Hvis du har dobbelt hastighet, så blir det sånn Donald Duck-stemme. Men 1,5 ganske bra. Og jeg ser selv faktisk, jeg følger et kurs jeg ser på en kollega av meg da, som driver med teoretisk fysikk, sånn som jeg driver med, fra New Mexico i USA. Og han en bit slow talker, så det jeg gjør, jeg tar 1,5 ganger speeden. Så skal jeg vise dere hvordan det funker. Og alt det jeg sier nå kommer jeg til å legge ut på Facebook-gruppa dere. Så om dere ikke absorberer alle linker og sånne ting som jeg viser dere nå, så frykter jeg, skal til å si, jeg poster alt på Facebook-gruppa våre. For det vi gjør, vi går bare på Google, og så googler vi YouTube og HTML5. Og da får vi første hitten da, som er, så får vi da YouTube HTML player video. Og da tar du her og trykker på request the HTML player. Så hvis du da trykker på request, sånn, og så går vi på YouTube og ser for eksempel en video. Ja, vi kan se på fra en annen video, et fette, for her de siste videoene som kommer. Slår jeg bare lyden i. Da ser du at, låste jeg seg litt her, ja. Men da ser du at her på det der tannhjulet, da får vi ikke bare et quality-mulighet, da vi da må velge 720 HD, for vi må ha HD. Men i tillegg til det, så kan vi velge speed, og da kan vi velge 0,25, det blir litt drøyt da kanskje, normal som er 1 blank, og 1,25 og 1,5. Da så du at han har begynt å gå raskere. Så da kan du se altså en 45 minutter på en halvtime. Det kan være greit altså. Så jeg postet ut det der på Facebook-gruppa, så kan dere velge selv om dere vil ha normal speed, eller kanskje 1,25 er det beste for dere, eller 1,5. To har jeg funnet ut, det er litt i det røyeste laget. Og det dere som bestemmer. Da går vi tilbake til businessen. Nå har vi funnet ut et eksplisitt uttrykk for renta. Vi har isolert den og fått den her alene. Og nå, to the very end, kan vi sette inn tall. Og det her mange gjør feil, da, som det ligger veldig i blodet, at ok, vi setter inn tall allerede her. Man tenker om vi skulle ha satt inn tall allerede her nå, og holdt på å slete med alle disse nullerne her, hele alle disse stegene. Så det dette betyr, er at jo lengre vi kan holde på bokstavene, jo bedre er det. Så ikke sette inn tallene før det bitter end. Så la oss se på det her. Så setter vi inn tall. Setter inn tall. Det er altså helt til slutt. Og da får vi R er lik. Da blir det K4, som var, hva det var, 125.000. Delt på K0, som var 100.000 blank. Opphøyd i en fjerdedel. Har du gjort en feil? Hva har du gjort feil da? Enten ta det opp eller nede, eller ta parentes rundt begge. Det er helt riktig. Og jeg foretrekker dette, for det er jo den parentesen der. Minus 1. Og nå, rett under, så tar vi prikk, prikk, prikk under her nå. For, som jeg sa til dere, det er viktig å skrive ryddig på arket. Da blir det altså ryddig i hodet, og da er sannsynligheten for å gjøre feil mye mindre. Rett under her. Og da kan vi sette inn i kalkis. Men vi kan da tenke nå at vi kan jo gjøre sånn, den nulleren der går på nulleren der, 0, 0, 0, 0. Så det blir
Når vi setter inn I kvalkisten, skal vi sette inn alle som nuller han, eller? Jeg har heller vel gjort det sånn, jeg. Gjort det sånn det her. At det her ser jeg på strak arm, jeg. Hva dette her blir? Hva blir dette? 125.000 delt på 100.000, hva det blir? 1,25, ja. Ta og bruk ikke kvalkisten til, ta og bruk ikke stirremetoden på. Fordi at alle nullerne har stryk, og så det 125 delt på 100, det 1,25. Så det blir 1,25 opphøyd I det tallet der. Så vi kan skrive et mellomregning som vi gjør nå, men som du ikke trenger på eksamen, og som du ikke trenger på øvinga, men hvis du har lyst til å gjøre det, så har du lov. Og det her blir 1,25 opphøyd I 0,25, fordi at en fjerdedel jo 0,25. Minus 1. Og da går det på kalkisen, og det her det jeg forventer av dere skal kunne greie å bruke kalkisen til. 1,25 opphøyd I, parentes 0,25, og så tar jeg minus 1, enter. Da får jeg dette tallet, som lik 0,0574. Det døyer jeg med meg. Renten Hva jeg skal sette to strek under? Hva det renta Det var fryktelig lite rente av 0,0 etter henne. Hva det renta Jeg trodde renta var mye høyere igjen etter her. Ja. Ja, prosent. Ja, hva du gjorde for å komme til 5,74? Til høyre, ja. Stemmer. Det riktig det du sier. Ja. Du ganger med 100, ja, for dette prosent. Altså, bankene kan gjerne oppi dette der. Dette der den faktiske renta. Så der den faktiske renta, og den faktiske renta 0,057. Men bankene bruker å oppgi det I prosent. Så hvis vi skal oppgi det her I prosent, så må vi gange med 100. For å få det 100%, og vi skal komme tilbake til hvorfor det akkurat sånn, når vi definerer prosent, og kommer tilbake til prosentregning på slutten av kapitlet. Men hovedpoenget dette renta, og dette svaret. Dette det den renta banken gir, punktum. Men banker bruker å oppgi det et annet mål. For dette her et absolutt tall, som har uten benemning. Det ikke prosent, det ikke promille, det ikke noe som helst, annet enn et absolutt tall. Og dette svaret. Renta 0,0 etter annet, altså et lite tall. Men bankene bruker som regel å oppgi det prosent, for da har vi av 100, som vi skal komme tilbake til, og derfor så dette 5,74%. 74, og da må vi ha prosent bak. Så om vi oppgir det på den måten eller den måten, ett fett, det kan dere bestemme. Men bankene har som regel valgt dette, det fair. Men det akkurat det samme som dette. It's the same thing. Det likhetstegn vi har med 0,0574 der. Jo, jeg bare lurte på det likhetstegn vi har der. Hvordan, du har jeg bare lurte på, for at du har jo egentlig du har jo tatt en tilnær verdi, har du ikke? Ja, det kan kanskje, ja, det kan du si. Litt tilnærmet lik. Sånn burde kanskje gjort. Fordi at det jo flere decimaler, det ser vi jo her. Det jo flere decimaler. Så det har du rett I. Det litt tilnærmet lik. Men som regel så bruker bankene å operere I hvert fall I annonser og sånne ting med to decimaler. Men når de regner på datamaskiner så har de mye flere decimaler. Ja, det tilnærmet lik. Dette her eksakt. Dette ikke noe tilnærmet. Dette eksakt. Dette her tilnærming. Det rett. Ja, det en bra kommentar, men hovedtingen dere kan velge. Dette like bra som dette. Og det liksom en liten spørreundersøkelse. Opp med han, dem som foretrekker dette her, og skriver på denne måten opp med han. Fem stykker. Hvem foretrekker å oppgi rente I prosent opp med han? Ok. Greit.
Så da skriver jeg det bare på en måte der da. 5,7%, det mye eller lite? Det mye? Ja, hva ligger på renta i dag da? 3% rundt, røft? Ok. Men nå har jeg lyst til at vi skal finne litt space, og jeg tror på side 36. Der har vi litt space på side 36, helt nederst der. Og grunnen til det at det eksempelet her et veldig godt eksempel på hvordan vi skal angripe en oppgave. La oss først gå gjennom det muntlig, hva det vi har gjort nå i prinsipp. En sånn metode, generell metode, for det her en generell metode om hvilken måte vi skal angripe matteoppgaver på, øvinger på og eksamen på. Vi skal nå skrive opp en 3-4 punkt på hvordan vi skal angripe en oppgave generelt i matematikk for å tenke ryddig og gjøre det riktig rekkefølge, og vi skal skrive det med egne ord. Og det står ikke eksplisitt i formelsamlingen i kompendiet, så nå vi tilbake på den 5%-en vår. Men nå skal vi formulere det selv. Vi skal utarbeide disse punktene her sammen og skrive det på en måte som, og formulere det på en måte som vi selv synes det best. Så skal vi gå gjennom det alt sammen, muntlig, og så skal vi finne, gå gjennom det en gang til sammen. Først og fremst. Oppgaver, selv om denne er veldig kort, så viser det prinsippet. Oppgaver kan ha generelt veldig mye tekst, og det veldig mye formler, og det veldig mye opplysninger. Så det ingen vits å starte oppgaver med å reprodusere alt sammen. Det ingen vits, for det står i oppgaver. Men skriv ned det du absolutt trenger for å løse oppgaver i neste trekk, og da det som regel hva størrelsen som oppgitt, hvilke størrelser har du kjent og oppgitt i oppgaven, og hvilke størrelser du skal finne. Det det ene punktet, og vi skal snart formulere det i egne ord selv. Så ikke skriv av oppgaven en gang til, det bare tar tid, og du får 0 poeng for det. For det står jo i oppgaven. Men det er hensiktsmessig å sile ut og plukke ut det vi faktisk trenger, og det vi faktisk trenger her, det som regel de tallene, det der trenger vi, og vi trenger den der, og at det 4 år. Noe mer trenger vi ikke. Så vi trenger egentlig ikke mer enn dette her. Alt det andre trenger vi ikke å ha. Så hva det oppgaven spør om? Jo, det spør etter R. R den ukjente. Hvilken rente gir en kapital på 125 000 etter 4 år? Altså oppgaven spør om renta. Så før vi starter å gjøre oppgaver, så må vi vite hva det oppgaven spør etter. Jo, R. R skal vi finne, og den skal vi finne alene, isolert sett. Så allerede de 2 stegene her, som vi snart skal skrive opp, som sagt, ekstremt viktige steg å være klar over, og vi har enda ikke begynt å løse oppgaven. Men min påstand hvis vi gjør disse 2 forhåndsstegene der, så har vi, om ikke løst oppgaven, så har vi kommet kjempelangt på rett vei. For det som gjør at mange ikke greier oppgaver i matte, det at liksom det er så mange størrelser, og det blir så mange tall og så mange bokstaver, at det blir flyt i hodet. Og for å få litt ryddighet i hodet, og ryddighet på arket, så skriv ned på mest mulig kort måte det vi trenger, og ingenting annet. Finne ut hva vi skal finne, resten bryr vi oss ikke om. Så starter vi oppgaven. Da blir neste steg, steg 3 om du vil. Finn ut de formlene vi trenger å bruke, og da det 2 plasser å lete, kanskje 3 da. Det ene så å si alt står i oppgaveteksten som jeg har skrevet ned, eller står i oppgaveteksten her nå. Dette var en ekstremt kort oppgave, da, men likevel så illustrerer jeg et bra poeng. Som regel så står alt vi trenger her i oppgaven.
Og hvis det ikke står der, hvor står det han da som vi lover å ha med på eksamen? Formelsamlinga. Og det tredje jeg hadde lyst til å si da, det da at selv om vi påstår det at matte ikke noe huskefag, så har vi nå laget sånne huskeregler som gjør at vi kanskje har det i hodet med en gang, da slipper vi å bla opp hele tiden. Da sparer vi litt tid. Det ikke nødvendig, men det litt hensiktsmessig. Så ok, som regel så vil jeg oppgitt av den formelen her, så da har vi utgangspunktet. Vi har ganske mange eksempler på at det er ikke bare studenter, men også andre som har lyst til å starte med ja, 125.000 er lik 100.000 pluss gange 1, 1 pluss her. Vent med å sette inn tall helt til slutten. Da ser vi at her har vi en bokstavformel. Et analytisk uttrykk, det betyr at vi har et eksplisitt uttrykk for R som er gitt ved bokstaver. Og her kunne det vært hva som helst. Hvis vi ikke hadde hatt 4 år, men for eksempel hatt 1 år. Hva tror du den 4-en har blitt erstattet med da? N. Og hva har den en 4-de der blitt erstattet med? N. Altså en n-tedel. Så her har vi hvilket som helst startkapital, og hvilket som helst sluttkapital, og hvilket som helst termin. Ikke nødvendigvis 4, men det var det vi så på her. Og da kan vi sette inn tall til slutt, her i et eget steg. Og så får vi svaret. Og jeg sier 36, vi hadde litt plass. 1, 2, 3. Vi får tenke i hvert fall 3 steg. Hvordan vil dere formulere stegene? Vi har gått gjennom det nå. Hvordan vil dere sette ord på det selv? Og som sagt, nå er vi på de 5% som ikke står der i kompendiet. Sier 36, der har vi litt plass. Hvordan vil dere formulere steg 1? Hva var steg 1? Hva var steg 1? Bra, enig. Skriv opp kun det du behøver. Skriv opp. Kun det du behøver. Hvis vi kaller 1ABC da, hva tror dere det er? Hva er kildene våre? Kilde nummer 1 som er 90% ligger her. Oppgavetekst. Bra. Oppgavetekst, altså dette her om du vil. Det er hovedkilden vår. Det er hovedkilden vår. 1B, hva er andre potensielle kilder? På eksamen eller øvinga? Formelsamling. Og hva er den tredje potensielle kilden som kanskje er det aller viktigste? Hode.
Bra. Så, steg to. Hva var steg to? Det her er steg en. Det har vi gjort her. Hva er steg to? Ja, det var riktig. Du kan si det høyt så alle hører det, for det var helt rett. Eller du kan si det som har høytaler. Finn ut hva er det de spør etter. Hvordan skal vi formulere det på en kort måte? Hva er oppgaver? Ja, ikke så godt formulert, kanskje. Finn ut hva... Ja, det skal være litt kort. Og så finn ut hvilken størrelse de spør etter. Hva, finn ut hva oppgaven spør etter. Etter spør, ja. Finn ut. Finn ut kolon. Hva spør oppgaven etter? Finn ut. Hva spør oppgaven etter? Hva er så tredje og siste steg, i hvert fall foreløpig? Vi skal kanskje legge på et fjerde steg når vi kommer litt lenger ut i kurset. Så vi skal kanskje gå tilbake igjen på side 36 og legge til et fjerde punkt, kanskje. Men foreløpig så er det bare, skal vi nøye oss med punkt 3. Hva er det tredje og siste punktet? Det sto på tavla tidligere, men jeg har visket det ut. Sett inn tallet til slutt. Bra. Altså løs oppgaver, det liksom generelt da, ikke så mye verdi kanskje. Man løs oppgaver analytisk, som regel så er det, jeg vet ikke eksplisitt står noe annet, og det betyr med bokstaver. Dette her er analytisk. Altså med bokstaver om du vil. Ikke sett inn tall. Løs oppgaver, sett inn tall til slutt. Sett inn tall til slutt. Sånn firkant betyr her stopper vi nå. 1, 2, 3. Generell metode for å løse matteoppgaver. Høres ut som en grei metode. Så ha det i bakhodet, og så kanskje vi skal fylle ut og endre litt på denne etter hvert så vi får litt mer erfaring, men det her er i hvert fall grov skjelettet. Så la oss da gå videre til side 38. Hvis det ikke er spørsmål til det her da. Faktorisering, side 38. Faktorisering, ja, det er en teknisk definisjon. Så det skal vi ikke gjøre så mye ut av. Man er altså en dekomponering av et objekt. For eksempel et talluttrykk til andre objekt eller andre faktorer. Så det er veldig sånn teoretisk, så når vi ser på eksempel under her, da forstår vi hva vi mener. 54, det er samme som 2 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Og det er faktorisering fordi at det er ganging mellom hele tiden her. Og her er 6x i andre y, det er samme som 6 ganger x ganger x ganger y. Og du ser da at vi varierer litt, det er ikke alltid vi gidder å skrive så her gangetegnet mellom. Og det er samme som når det er a i første. Vi skriver ikke a i første hele tiden, sånn som dette. For vi skjønner at a i første, det er det samme som a. Og akkurat det samme som xy, men det mener vi x ganger y. Man
blir litt slørvete etter hvert. Men det vi mener en gang imellom. Så her ser vi nederst på side 38. Noen som kan forklare meg, hvorfor ikke venstresiden på faktorisert form? Hvorfor ikke dette på faktorisert form på side 38? Hvorfor ikke venstresiden her på faktorisert form? Hvorfor bare høyresiden på det? For det pluss og minus mellom ledene, ja. Jo, men det jo her, det jo pluss her og minus der, så... Ja, det inne i parentesen, ja. Så vi har ett ledd, og så den usynlige gange imellom her, gange et annet ledd. Så det riktig. Og her, den annen her, det det vi kaller felles faktor, så det kan vi gjerne skrive på, jeg tror ikke det står der. Så på side 38, hvis de har litt tavleplass igjen, det jeg ikke sikker på. Side 38. Skriver bare f av her, som vi mener felles faktor. Det et begrep vi skal bruke ofte, og det når faktoren felles. Legg merke til begrepet, felles. Jo, alle disse tre karene her. Har noe felles, og hva de har til felles, in common, som det heter? Ja, det A, ja. Og da ser vi det her, og da tar vi den utenfor. Og her, her bare ganger vi skriver det her ut i første omgang, hvis vi skal faktorisere dette her. Skriver dette her ut i første omgang, og da ser vi hva som felles. Her har vi en Arne og en Bjørnar, og der har vi en Arne og en Bjørnar, AB. Og i tillegg så har vi en toer der, og en toer der. Så 2AB, det inngår både i det første uttrykket, og i det andre. Så felles faktor her, det alt som rødt. Det noen av dere som... La oss kun se på venstre siden først. La oss kun se på venstre siden. La oss kun se på venstre siden av denne ligningen. Og da spør jeg dere, om dere stirrer den ligningen i senk, greier dere å se for hvilken verdi av A, i hvert fall 1, for hvilken verdi av A eller B, venstre siden av det uttrykket der, eller knull. Bruk 10 sekunder på å stirre på den ligningen der, kun på venstre siden, det ikke lov jo også å se på høyre, for å se om dere greier å finne ut hvilken verdi av A den venstre siden der, lik null. Altså for hvilken verdi av A det nullpunkt til venstre siden. Jeg synes det ganske vanskelig, så jeg vet ikke om jeg greier det på strak arm. La meg skrive ned eksempelet. 1,6 faktorisering. 1,6 faktorisering. Og det på side 38 i kompendiet. Og jeg skriver altså. 2A i andre B minus 4AB. Er lik, og så er det like en høyre side. Vi skal skrive det etterpå. Når en her lik null da? Og hvilken verdi av A? Det ikke så lett å se, men ok, kanskje du ser det. Ja, hvordan ser du det? Du ser på en A minus 2, tenker på den der, ja. Ja, men du har du juksa det, vet du, og sett på høyre sida. Så det riktig, det helt riktig det du gjør. Nei, det ikke lov. Så, men du riktig, du har, du litt foran med det, du, så du har tatt poenget. Det bra.
Men la oss glemme høyresiden, ikke videre, og bare se på venstresiden først. Ja. Ja, det riktig at hvis du setter inn to, så vil de to leddene nøytraliseres, men jeg synes ikke det så lett å se herifra. Det riktig det du sier, men det ikke lett å se. Ja. Vil A ligge null, ja. Da ser du det. Men det altså den trivielle løsningen, som det heter. Men den ikke trivielle løsningen, det ikke så enkelt å se. Men la oss da faktorisere den her. For det kan vi gjøre på den måten der, og jeg gidder ikke ta mellomsteget nå, for det ser vi der nå. Men svaret blir jo da 2 ganger A ganger B, parentes, A minus 2. Og det her er jo venstre side like høyre side, så de er like. Men det her er faktorisert form. Faktorisert form. Og det er gangingen av mellom. Nå kan vi gjøre det som blir sagt her, for hvis vi nå kan si, for hvilken verdi av A er det her lik null? Det ser vi jo dersom vi setter inn A lik 2, så er høyre side lik 0. Og da må også venstre side selvfølgelig være lik 0. For alltid sånn at venstre side lik høyre side. Det må det være. Så da er også venstre side lik 0. Men det var mye enklere å se nullpunkter når det er faktorisert form, enn når det ikke er faktorisert form. Dette faktum er en egen læresetning vi skal formulere senere, men la oss bare som en lett introduksjon, teaser om du vil, skrive det med egne ord, så skal vi neste uke formulere det i en læresetning. La oss se på det her. Hvor har vi plass her forresten? Er det plass på side 36? Ja. Skriv det helt nederst på side 38, eller helt øverst på side 38. Jeg vet ikke hvor dere får plass her. Det skal bare en liten setning. Hvordan skal vi formulere oss? Hva var det vi sa nå? Skal vi skrive så enkelt at dersom vi har det på faktorisert form, så er det enkelt å finne nullpunktene. Så enkelt. Erfaring. Dersom vi har et uttrykk på faktorisert form, så det er lett å finne nullpunktene. Så kan det være lett, det kan også være komplisert, da. Det er ikke alltid det er lett, men ofte kan det være lett. Så kan det være lett å finne nullpunkt. Null, P, K, T. For hvis vi ser nå på side 39, helt nederst på side 39, så ser vi da at her er det ikke enkelt å finne nullpunktene. Det er jammen ikke enkelt å finne nullpunktene her. Men for hvilken sammenheng mellom A og B vil førsteligningen der gi nullpunkt? Skal vi se om vi greier å finne det ut? Hvis vi ser på den
den här först. På sid 39. Hva må A og B oppfylle for at dette skal bli lik null? Jo, dersom null da må 2A minus 5B være lik null. Enig? Så da kan vi løse da hva A og B må være, og så hvis vi flytter den over da får vi minus 5b, flytter vi over på andre siden, så får vi pluss 5b. 2a er lik 5b. Og hvis vi vil ha a alene, så kan vi dele på 2 der og 2 der. Da får vi a er lik 5 halve ganger b. Så med andre ord, hvis dette er sammenhengen mellom a og b, hvis a er lik 5 todel, Bjørnar, da blir dette lik null. For eksempel, dersom A er lik, ja, dersom B er lik 1, hva må A være lik da? 5 todel, og det samme som 2,5. Null punkt. Dersom B er lik 2, da, og A lik hvis B lik 2 hva må da A'en være? 5, ja det også null punkt og hvis B'en 8 hva A'en da? 8 da får vi her 8 delt på 2 det blir 4 og 4 ganger 5 20, ja en nullpunkt. Så det mange nullpunkt. Men det greier vi å se ved å bruke denne. Men å se det her, det umulig altså. Greier dere å stirre på det uttrykket der i senk og si da at ok, om B lik 8 og A lik 20, så det her nullpunkt. Ja, det greier i hvert fall ikke i. En datamaskin greier vel kanskje. Men se hvor elegant det er å skrive det på faktorisert form. Da litt, to linjer med regning så har vi det her, du kan finne alle mulige rare løsninger uendelig mange faktisk alle sammenhenger mellom A og B som dette her hvis bare A'en 2,5 for dette her 2,5 hvis A'en 2,5 ganger større enn Bjørnar løsning nullpunktsløsning Så kvadratsetningene, de har to måter å skrive ting på. Det enten på kvadratisk form eller ikke på kvadratisk form. For hvilken verdi av A og B andre kvadratsetning, altså den i midten her, lik null? Hva sammenhengen mellom A og B for at andre kvadratsetning her skal være lik null? Første KV, ta den første, andre kvadratsetning, og så konjugat. La oss gjøre det. For hvilke verdier av A og B er den første da? Hva må A og B oppfylle? Dersom A er lik minus B, da det null. Enig? Andre kvadratsetning da, dersom A er lik B, ja. Da det null. Det riktig. Og det var ikke lett å se herifra. Men det var enkelt å se det herifra. Der da. Den var verre. Hvilke sammenheng må A og B oppfylle for at konjugatsetningen skal bli null? Ja, hvis A lik B, da jo den her lik null, ikke sant? Da den her lik null. Altså den første, den bakerste, oi, den bakerste der. Da den lik null. Og null ganger etter andre som forteller fra null er alltid null. Men vi har også en annen mulighet der, nemlig A lik
minus b. Ja. Enkelt å se herifra, mye vanskeligere å se herifra. Da fortsetter vi i morgen. Nei, neste uke.